nazismen slutter ikke ved gasskammeren. Nei, begynner ikke ved gasskammeren, den slutter her. Og dere er like gode som nazister, som er rasister, og de sitter her. Blitzer og SOS-rasisme, de er... Rasismen begynner med deg. Ja, aktuelt i morgen. De oppfører seg som fascister. Salimi, du har ikke... Det er like før dere gjør det. Bevge, til orden. Jeg mener, nå sitter vi her og diskuterer ytringsfrihet, og selvfølgelig det er viktig.